torget i Trondheim var tidligere brukt som rundkjøring for biler. For en ganske mange år siden ble det bestemt at det skulle bli et vanlig tradisjonelt torg. Så forsvant bilene etter hvert, og busser har gått i lengre tid. Men nå er de forsvunnet, og vi skal bygge et torg for folket. Så det blir brukt til alt mulig, og da må vi også bygge det sånn at det er mulig for alle å bruke torget. Så vi har hatt stort fokus på tilgjengelighet for alle. Nå har vi prøvd å rydde opp veldig, så det viktigste vi har gjort er å lage en zoneinndeling på torget. Vi har gangsoner som er veldig markert og som alltid skal holdes åpen. Jeg tror det var ganske vanskelig å orientere seg og vanskelig fremkommelig på grunn av kanter, trinn og brosten, veldig ruglete brosten. Vanskelig å orientere seg med elementer som sto spredt utover, litt lett å gå seg på dem. Nå blir det veldig ryddig, og det er nok det som er det beste med torget for alle. Ja, nå bygger vi et torg her i Trondheim som ser ut som blir veldig bra, både med materiell i underlaget, og det er mange benker, plasser å hvile seg på. Og det ser ut som det blir ryddig, sånn at den slipper å gå i sikksakk rundt for å komme seg gjennom torget. Jeg vet det er den smaleste gata vi har i Trondheim. I 1276 så kom det en bylov, og da fikk man et lovverk for hvordan man skulle regulere gata. Og i Trondheim så hadde vi da allmenninger, vi hadde streter og vi hadde veiter. Så det her er da middelalderstrukturen som er bevart i Trondheim, i tillegg til de her store, brede gatene som vi fikk etter en brann i 1681. Utfordringen har vært å finne en løsning som både ivaretar de historiske kvalitetene til byen, som er viktig for alle, men også hensynet til det å få god tilgjengelighet. Det har vært utfordringen. Løsningen ble jo det at vi prøvde ut å skjære brosteinen, altså bestille en skåren brostein på overflaten. Og så har vi jobbet litt med fugematerialet, sånn at dette her skal bli mer fasthet i fugematerialet, altså litt sånn tynnere kvalitet i fugen. Storparten av vår brukergruppe har jo nedsatt syn, og da snakker vi om den eldre generasjonen. De er jo ikke totalt blind, men de har nedsatt syn, så dette vil jo være funksjonelt for alle brukergrupper fra 0 til 100, sånn som vi ser det. Og de går jo gjerne da ofte med en rullator i tillegg. Og det valget av materiell de har brukt her nå i Veitan har vært veldig nyttig for dem, for du har ikke de røkkene du får, hverken når du går med stokk eller med rullator. Mange eldre har jo nedsatt bevegelse og kanskje subber litt med beina og fort kan snuble og synes det er ujevnt og ustabilt å gå på den gamle brosteinen. Så dette vil være en stor fordel for alle typer av bevegelseshemmer, både med og uten hjelpemidler. Andre kommuner bør lære av Trondheim. Her har de fått til en løsning som er både visuelt bra og funksjonabelt for alle. Og ved å velge riktig type stein og riktig måte å legge det på, så kan du få til et byrom som fungerer for alle.